you bring time for the lingerie. I'm sacrificing the price you lay. Feel me like a fingertip. Sometimes I fall asleep. My heart feels tired, but I like you. Try not to put your fire with the things I do. I'm gonna holler about my lost stranded. Low key is dead cannon. Reflect on all the things I try my hand at. Search for the equation to persuade us. I'm used to finding comfort in the zones of possibles. I get loose to. I'm out in this haunt. Det er noe forferdelig lys der, jeg ser jo ikke dem jeg glad I. Men nå skal vi bruke den stekepanna her, og den bruker vi fordi at mange I Norges land I dag tror at det en sint, skjeggete gubbe der oppe som grinete hele tiden, og vil at du skal være fullkommen for det hele tatt fungere, for å få lov til å puste, liksom. Og det å være kristen I dag, det tror mange der ute at det å holde hverandre I hendene og synge kumbaya, og drekke dove cola og dårlig potetgull. Jeg har de gode nyheter for deg. Det ikke kristendom. Jesus kom for at du skal ha liv, og at han skulle gjøre drømmene dine levende. Og du der ute I dag som har knuste drømmer? Jesus skal gjøre det for deg. Du skal virkelig få lykkes med dine drømmer. Han all nådes Gud. Han vil at du skal lykkes. Vet du hva? I begynnelsen så var det ikke noen kirkespi. Det var ingen Philadelphia-skilt. Det var der ingen doktriner og teologiske fakultet. Det var bare en far som var sprengt av kjærlighet. Så sa til englene hele guddommen, la oss skape mennesker I vårt bilde, for jeg sprenges av kjærlighet. Jeg vil at noen flere skal få smake det her, og jeg vil la det lykkes. Tror du det? Så nå skal vi rulle sammen det krøllet der. Jesus, han veldig godt humør, han veldig glad, han ikke sint. Han elsker deg så høyt, så han ønsker deg velkommen hit I kveld, gratis, og evangeliet gratis. Så nå skal han, Ruben her, gjøre slutt på den dumme, tomme teologien, ved at han ruller denne stekepanna sammen, og han skal lage den! Lykke!